folkens! Oi, oi, oi! Yes! Nei, men det var fine greier å være tilbake fra ferie, altså. Det er man. Det var greit å ha litt fri, altså, men nå er det på tide å komme seg i svingen. Nei da, yes, jeg skal jo fortelle noen vitser. Det var masse gode greier på lager nå, så skal vi gjøre oss, du. Vi begynner med en god en, da. Vi tar han der uten til Nevrastriksmyra, ja. Altså, han var ute og funnet seg damer, vet du. Nede på Lærvik, vet du, en kveld, og tok med seg hjem en flott dadda, vet du. Og det gikk jo så det skulle, da, vet du. De havna jo opp i køyer der, vet du, og ja, det ble fine greier. Og ferdig, da, vet du, så sier hun der dadda til han at, du, det var ikke rare instrumentet du stilte opp med. Og sier han der karen uten til Nevrastriksmyra at, nei, så var det ikke meningen jeg skulle spille en så stor hall i kveld, heller. Hahaha!